rette og en vrang. To kvinner og en mann, kanskje? Ja, jeg er vel vrang. Vi har snakket litt sammen på bakrommet om forskjellige ting rundt tema, og en av tingene vi kom frem til er at til å være en syssel så mange driver med, så vet vi utrolig lite om historien. Jeg tror at hvis vi ser for oss et bilde fra norsk vikingtid, så var mannen ute i vesteled og herjet og voldtok, og kvinnene satt hjemme og strikket. Men det er bare vrøvel, ikke sant? Det er tull. Ja. Bare tull. Når begynte vi å strikke? Det kommer an på om du snakker om her i landet, eller om du tar den store verden. Her i landet. Her i landet. Atskillig etter vikingene i alle fall. Altså, vi vet egentlig veldig lite om historien. Vi tror vi vet mye, men vi vet veldig lite. Og det handler jo ikke minst om at begrepet for strikking er litt surrete. Det er samme begrep om mange andre teknikker også. Så vi vet ikke helt hva de snakker om. Og så er det funnet en del fragmenter i Norge, men vi vet ikke om det var nordmenn som strikker de. Men ut på 1500-tallet så vet vi at det kom noen på fattighus så ble det opplæring i strikking blant fattiglemme, sånn at de skulle jobbe litt for å få mulighet til å være der. Vet vi hva de strikket? Sokker. Hvorfor det? Det var det de trengte. Ja. Så kofter, genser og sånt nå er et mye senere fenomen? Altså, det finnes en del på museet fra 1800-tallet, 1800-tallet. Det gjør det, men egentlig et sånt stort fenomen, da må du inn på 1900-tallet. Så det bildet vi har i hovedet om at vi er født med sky på føtten og kofta på kroppen og pinna i nevaden, det er ikke helt rett. Så det var fattigfolk som var tekstilarbeidere som strikket sokker, er de første århundrenes norske strikketradisjon? Ja, egentlig. Og hva begynte de å strikke når de kom videre enn sokkene? Altså, nå snakker vi om fattigfolk som har spøtt sokker. Det kommer jo også en retning innenfor borgerskapet, men da er vi på slutten av 1800-tallet. De spøtte fine ting. De spøtte i bomull, de kommer sånn tidlig på 1800-tallet. De spøtte i skikkelig tunn bomull. Og det er bare pynt, det kan være små dåpshue, det er så florlett og tunt og noe helt, helt annet enn grove sokker. Ingunn, hvorfor strikket borgerskapet? Ja, borgerskapet strikket jo fordi for det første var det jo en flott teknikk som kom fra utlandet og som følgelig var fin. Og for det andre så var det jo også sånn at borgerskapets kvinner hadde jo et stort problem, nemlig hva de skulle gjøre. For de skulle jo ikke gjøre noe, for da visste de jo at mannen var rik. Og når man ikke gjør noe og ikke skal være lat, så måtte man jo da bruke masse tid på, skal vi si, sysler. Sysler man ikke kunne tjene penger på. Fin strikking, finere håndarbeid, fint broderi var en del av det. Så du kan tenke deg at i tekstilhistorien så går det to parallelle, skal vi si, for noen strømmer, og den ene er en mulighet for kvinner til å utfolde seg, og tjene penger, og skape og være synlige. Og den andre strengen er denne disiplinerende, være flink, være flittig, gjøre unyttige ting absolutt konstant hele tiden, og aldri hvile, men allikevel ikke tjene penger. Og, ja, ikke sant? Og de to sidene av håndarbeidet har vært der, og er der til stede også i dag. For eksempel i uttrykket å være flink til å strikke, og strikke jevnt, og strikke pent, og en masse sånne litt sånne kjedelige, begrensende uttrykk. Og jeg tror at disse to sidene av håndarbeidshistorien også har bidratt til den lave kunnskapsnivået vi har om historien, fordi at de som kunne vært opptatt av kvinnehistorie, de var ikke
opptatt av håndarbeidshistorie, fordi det var på en måte den gale siden av kvinnehistorien. Så den har på en måte også falt litt utenfor det, liksom det kvinnehistoriske feltet, da. Fordi det simpelthen er litt sånn kjedelig at kvinner har sittet der og sittet der og sittet der. Hvem var de kreative? Hvem var det som skapte, altså vi har jo de norske mønstrene som vi oppfatter som veldig norske, Selbu, Fana og så videre. Hvor kom de fra? Det tror jeg ikke noen kan svare på. Akkurat hvem som oppdaget at du kunne bruke ull fra den hvite sauen og den svarte sauen og lage mønster ut av det. Det har jo blitt gitt navn til ei Selbu, men jeg tror det er mer en god historie enn at det er fakta. Ja. Dessuten så kan man jo diskutere hva ordet kreativ betyr, fordi denne stikkehistorien da, som vi har kartlagt dårlig, den består jo av noen fantastiske designere som burde fått anerkjennelse på lik linje med alle andre kunstnere, som jo helt åpenbart faller innenfor det du snakker om som kreativt. Men det består jo også av alle oss andre glade strikkere som bestemmer om den neste masken skal være slik eller sånn, og som tar stilling til mange små spørsmål om, for ingenting er jo helt likt. Så jeg tenker at muligheten til å være kreativ er jo til stede i det små hele tiden. Også når man bruker et mønster, og også når man strikker en kofte som har vært strikket mange ganger før, for det skal jo alltid allikevel tilpasset deg og din måte å gjøre det på. Så jeg tenker at det er både de store designerne og alle oss andre som strikker i vei. Vet vi når disse norske mønstrene begynte å komme opp? Altså norske bunader stammer jo stor del fra 1920-tallet. Er det det samme med strikkemønstrene? Vet vi når de stammer fra? Men når du sier mønster, mener du at det er da en begynner å gjøre det, eller det er da en begynner å lage oppskrifter på det? Fordi at jeg tror nok at folk har drivet på å lage mønster tidligere. Men det er jo omtrent når de begynner å bli opptekne av bunadene, at de begynner å lage oppskrifter. For da var vi altså inne i en periode der en var litt bekymret for strikkekunnskapen i Norge. Vi var begynt å få trikotasjefabrikker. Det vil si det var noen andre som gjorde jobben. Og det betyr jo at du har tid til, du slipper å lage sokkeren selv. Du kan bruke nevene til noe annet. Men samtidig så var ikke alle som brukte nevaren, så det var et lite sånn varsko om at oi, nå går kunnskapen nord og ned her. Og da var det noen som gjorde noe. Ja, og dette handler jo også om den interessen for norsk folkekultur i det hele tatt, hvor vi hadde mange store innsamlingsprosjekter, både eventyr og dialekter og litt av hvert. Og den første innsamlingen av mønstre rundt omkring i Norge, som var sånn geografisk plassert, det ble gjort av Anniken Sibbern med strikkeboken sin, og den var på 20-tallet. Så det er jo en fantastisk historie, og det er en fantastisk bok. Dere måtte ha godt vare på den hvis dere eier den. Norske strikkemønstre, og den bidro jo da til den forståelsen for strikkemønstre som noe lokalt, altså som, ikke sant, at man tar vare på sitt mønster fra sin dal eller sitt område av landet, og også dette med å tegne det ned, fordi at så lenge du har strikkeplagg rundt deg, så kan du jo strikke variasjoner av det uten å bruke oppskrifter eller uten å tegne det mønstret. Hun er strikkingens Asbjørnsen og Mo. Hun er strikkingens Asbjørnsen og Mo, og det er jo underlig da at hun ingen vet hvem hun er. Men det er jo sånn med mye tekstilhistorie, at den har en tendens til å falle utenfor både her og både der. Det kan jo også hende at det har litt grann med at hun var opptekne av det regionale. Disse her som fikk navn i boken, de var opptekne av det nasjonale og var litt tidligere ute. Jeg ser det samme med de som var opptekne av bunaden samtidig. De har heller ikke fått det store navnet, disse her som ble opptekne av det regionale. Altså disse her vekslingene. Kanskje. Ja. Men, og den oppdateringen, altså du sa det var en frykt der for at tradisjonene var i ferden å dø ut. Hjalp den jobben hun gjorde? Var det en strikkebølge som kom i, den første strikkebølgen som kom i fotspor?
Ja, absolutt, og den første av mange, og den var jo også viktig fordi den faktisk bidro til å gjøre disse lokale variasjonene kjent i Norge, slik at man fikk variasjoner over variasjonene og spredning av mønsterne. Mm. Men dette er jo også omtrent samtidig med at du etablerer en husflidssentral som handler om strikking. Og det vil si, en har drevet på litt grann tidligere med å strikke for salg, men da får du et mødloledd i mødlo strikkeren og kunden, som også er med på å lage arbeidsplasser, rett og slett. Altså gir en mulighet for folk som ikke har andre muligheter til å tjene seg penger. Du er i en stri periode økonomisk her, men han sa jo det, han som var leder for Norske Husflidsforening i Oslo, at det var viktig å bruke tiden til å tjene seg noen kroner, men det skulle ikke fortrenge en skikkelig jobb. Var det mange som strikket til livets opphold på 30-tallet? Jeg har ikke tallfestet, men det var ganske stor produksjon, og da er det dette her som har fått begrepet selvbustrikk. Det var det som ble formidlet gjennom denne her sentralen. På bildet så ser det ut som det var rikelig tilgang på strikk. Krigen var viktig, ikke sant? Ja, i alle kriseperioder så er jo selvforsyning og hjemmeproduksjon viktig. Så både krigen og ikke minst etterkrigstiden. Og det her er det jo to ting. Det ene er jo det å faktisk å ha materialer og lage klær og ha tilgang til å produsere klær. Og strikking er jo da en unik teknikk fordi den er så enkel og kan tas med rundt omkring og produsere klær. Men i tillegg til det så klarte jo norske stipinerier å opprettholde kvalitet gjennom krigen og også i etterkrigstiden på grunn av da det at det var knyttet opp til husflid, slik at vi faktisk hadde salg av strikkegarn som ikke var innblandet med shoddy, slik at det fantes som ikke var innblandet med shoddy, altså opprevne filler, gjenbruk av ull. Det blir et svakere materiale, sånn at når du blander inn shoddy i tekstiler, så får du svakere ull. Og mye shoddy, så ville garnet være svagt. Og hvis du ser rundt omkring, så er det noe som er ull, men som allikevel er sånn bare, som faller litt fra hverandre som støv, og det er jo veldig ulønnsomt å strikke av da. Det er ikke så fint heller. Nei, det er ganske gromsøtt. Ja, det kan jo brukes som en fargeeffekt, og da er det noe annet. Men altså, som garn er det svagt. Men du snakket om Sibben, men jeg har en strikkebok fra 1947, som jeg sa at det Bodesen lagde. Og det er jo tydelig at de også gjorde en del gjenbruk, altså. For i forhold til andre strikkebøker jeg har, så er det mange kapitler som tar for seg hvordan du kan rekke opp ting og gjenbruke gardene, altså selve gardene, på en best mulig måte, altså gjenbruke koftene. Det er jo sånne ting som gjør at det er så himla vanskelig med strikkehistorie. Altså, de har jo ikke overlevd. For en ting, du har brukt opp etter gardene, og hvis det ikke kan brukes lenger, så går det til shoddy igjen. Så alt dette her skriver hun om, og skriver også veldig mye om hvor du skal strikke under strømpe. Altså at når du har lapp strømpefoten mange nok ganger, så har du fremdeles leggen, så da må du strikke en ny fot. Og dette her drev du på med underspøt. Det var kjedeligere. Det kan, vet jo ikke du da. Altså, hei, Kurt. Det ble vel møllspist også? Garn ble jo det. Ja da. Garn blir det. Jeg trodde garn i dag var behandlet og mye, ja. Det er veldig mange år siden møllbehandlingen ble forbudt. Ja, si det. Du sa også da at etter krigen så kom mønstrene. Mm. Altså ikke bøkene, men mønstrene, at det gjorde en forskjell. Ja, da begynner jo, du snakket jo om alt dette her, at vi hadde den flotte garnproduksjonen vår. Men da begynner også blant annet husfliden å gi ut sånne enkeltmønstre. Og jeg ser noen sitte og nikke her, og det betydde at du kunne få fint garden, og du hadde plutselig et vel av muligheter
En ting er at du kan være kreativ selv, men av og til så trenger vi et lite spark for å komme i gang på det. Og den der muligheten med dette nye fristende garnet og de fristende oppskriftene etter 5 år der du ikke fikk tak i noe som helst, har jeg fått fortalt av informanter at de opplevde som ekstremt spennende. Noen av disse mønstrene fra den de årene etter krigen, kanskje særlig Marius-genseren, er jo det norske, stadig norske, blir oppfattet sånn. Er det den norske strikketradisjonen? Hva er den norske strikketradisjonen? Hva er det som skiller oss ut fra, jeg mener, de strikker i Danmark, de strikker i Sverige, de strikker på Island, de strikker i Irland? Altså, det er jo et veldig stort spørsmål du stiller, for på den ene siden så har vi hatt en serie med veldig dyktige norske designere, med Unn Søyland Dahle i spissen, hvis du skal nevne et navn. Og de har bidratt til at de norske genserne har blitt kjent ute, og Unn Søyland Dahle gjennom uttrykket Norwegian Sweaters. Sånn at det har jo vært en skal vi si, linje her som dreier seg om at vi har hatt en industri som har produsert garn og oppskrifter, og vi har hatt noen veldig dyktige designere som har gjort dette kjent både i Norge, men ikke minst til utlandet. Så det er en måte å forklare hvorfor strikkingen har blitt forbundet med Norge. Men så er det noen helt andre historier også, som handler om koblingen mellom det nasjonale og klær i Norge. Og der har vi jo strikking og bunader som eksempler. Og strikkingen er da ikke bare knyttet opp til mønstrene, men også til en rekke ulike andre verdier og aktiviteter i Norge, sånn som friluftslivet, sånn som å gå på ski, sånn som å være på hytta, og sånn som i det hele tatt å være handlekraftig og nevenyttig og så videre. Og vi har også et marked for hammere og spikere og sånt, noe som er helt annerledes enn mange andre land. Altså Jernia-mannen, han er veldig norsk. Sånn at strikking har jo paralleller også i andre emner, sånn at vi har en, skal vi si, det spørsmålet om hvorfor strikking i Norge, mer enn i Danmark eller mer enn i England, eller Sverige, det handler både om vår nasjonale historie og forholdet der, vår industrihistorie, og hva som blir betraktet som norske verdier med friluftsliv, hytte, skigåing, uteaktiviteter. Og disse aktivitetene, de er jo da både mulig i strikkeplagg, altså strikkeplaggene har vært viktige i de aktivitetene, fordi strikkeplagg er bevegelige, varme, i ull og så videre, men også fordi både aktiviteten og plaggene har blitt betraktet som noe nasjonalt. Så det er et, skal vi si, går på et vis begge veier. Du beskrev de som strikket på 30-tallet gjorde av nød, for å si det noe forenklet. Men det du beskriver fra 50-tallet, Ann-Britt, det høres ut som et årsluttsfenomen. Ja, jeg tror at det kan sjås på litt ulike måter. Altså, det var ikke alle som strikket på 50- og 60-tallet som gjorde det av ren lyst. Altså, det var en måte å få tak i ting som du hadde lyst på, som du ikke hadde mulighet til å kjøpe. I dag, derimot, så tror jeg at strikking er et rent lystfenomen. Smiler jeg, hele gruppa her. Og det er, i dag må vi ikke strikke for å holde oss varme. Vi kan strikke. Vi har også mulighet til å kjøpe ting. Og det ble sagt her at en gjennomsnittsstrikker bruker 5000 kroner i året i garden. Det er ikke nødvendigvis billigt å strikke. Sånn at gjør du det, så er det fordi at du har innimari lyst til å strikke. Det har ikke vært sånn alltid. Vi har jo hatt en serie med strikkebølger. Vi har snakket litt om 30-tallet, 50-tallet, 70-tallet, 80-tallet og så videre. Den på 70-tallet synes jeg er ganske fascinerende. Min mor var med å stifte Kvinnefronten. Og så, drev, så strikket hun, altså hun strikket som et feministisk uttrykk, det danske hønsestrikk. Hva gjorde den koblingen der? Man skulle jo forestille seg at var det noe feminister ikke ville gjøre, så var det å vise seg frem som gammeldags, hva skal du si, håndarbeidere.
Jeg synes det som er så moro med å se på strikking, at den er liksom tosidig hele veien. Og når det gjelder det feministiske aspektet, så er den tosidig. For på den ene siden, som du sier, så vil den jo på 70-tallet gjerne ta avstand fra det som en oppfatter som veldig feminine sider. Men på den andre siden så brukte han de til å si noe om det. Så når han strikker, så strikker han jo gjerne kvinnesymbolet i mønster. Altså det skjer noe med mønstringen i forbindelse med dette her. Og du strikker politiske slagord inn i strikket ditt. Og selve måten å strikke på, altså at den også var et opprør mot å være ryddig og ordentlig, og farger som passet sammen og ikke passet sammen, og et mye større mangfold av både fargekombinasjoner og mønsterkombinasjoner, og mindre strengt. Så ja, jeg var jo også med å strikke på den tiden, og har minnes mine strikketøy på 70-tallet med stor glede. Du hadde en morsom historie om hvorfor det heter hønsestrikk. Ja, selve begrepet. Ja. Ja, hvordan var den da? Det var den danske forlaget de ikke fikk gitt ut på, for det var bare... Som heter Den røde hane. Ja, nettopp. Der var den, ja. Og så ga de den ut selv i stedet med titlen Hønsestrikk. Ja. Men altså, når jeg så boken Hønsestrikk første gang, så hadde vi jo strikket hønsestrikk i mange år, altså, sånn at det var jo slett ikke nødvendig å ha sett den boken for å holde på med den måten. Og det er jo også typisk for den måten mønstret har spredt seg. Man kan jo ha sett et plagg, eller ja, man må jo ikke ha sittet med den boken for å strikke hønsestrikk på 70-tallet. Nei, det var nettopp en frigjøring fra liksom, det bundne oppskriftene. Og så på 80-tallet så var det noe helt annet, ikke sant? For da var det haute couture og... Ja. Da var det haute couture, og jeg har drevet på å sette en del på strikkeoppskrifter jeg opp gjennom tiden, og sett hva jeg har i strikka, og hvordan ser oppskriften ut? Da flytter han seg altså fra stølen og skituren og dette her på bildet, på oppskriften. Mennene slutter å røyke og alt dette her. Og så blir han urban. Da var det plutselig et kafébord, eller det er en litt lekker bil, eller noe sånt, som er rundt strikkoppskriften. Miljøet skiftet helt. Og dette her er jo når persbuksingenser omsider blir populær, som er egentlig veldig tradisjonell, men han hadde laget den i svart og gult, som noen synes var voldsomt. Og den hadde en litt stor, firkantet halsringning, som også noen synes var voldsomt. Eleanor Flor, hun kom jo på en helt annen måte inn i dette her. Hun begynte å fasongstrikke veldig mye. Det gikk inn i livet, det gikk ut over hofta, det ble bygd opp med noen voldsomme skulderpute. Det ble gjerne fyddel inn i kragen med skumgummi, sånn at de skulle stå opp. Altså at den begynte å modellere plagget på en helt annen måte enn det han hadde gjort tidligere med disse her, enten raglandsfedlingene, rundefedlingene, eller disse T-formene på koften. Og så kom det veldig mye nytt garn også. Så kom det nytt garn. Ja. Nye garnbutikker som var fristende, og det var mohair, og det var sterke farger, og det var mulig å lage sånne ting med masse diagonaler og sikksakk, og det var ikke sant? Og mye volym med et veldig fantastisk garn, spør du meg da, mohair-garnet. Så når jeg er på loppemarked, så leter jeg alltid etter sånne 80-tallsdrømmer, som jeg kaller dem. Jeg synes de er fantastiske. Mohair-garn er det vi også kalte børstet ull, eller var det noe annet? Nei, altså børstet ull er nok mer en etterbehandlingsmåte, for du får opp, du, ja. Men nei, så mohairen, den var stilig. Men her var det sånn at norske garnprodusenter ble tatt litt på senga? Ja, det var veldig merkelig det der med at strikkinteresser gikk til vers, samtidig som salg av norsk garn gikk ned. For strikkerne hadde vært veldig, veldig trufaste til det norskproduserte garnet. Så jeg tror at den der interessen for mohairen og dette fargerike garnet, det kom litt brått på. De var teknet på sengen også på det. Hva skyldes det, Ingrid?
Nei, altså jeg har ikke gjort noen studie av garnsalget på 80-tallet, så det kan jeg ikke svare på. Men jeg har jo sett på veldig mye på garn i dag, og jeg synes at det er interessant at dagens strikkebølge ikke har vært mer fokusert på garn. Altså at man ikke har fått en større oppmerksomhet og interesse for garnsortene og rasene av ull, og hva som er norsk og ikke norsk, og hva slags muligheter de norske rasene har. Og ikke minst de norske spinneriene. Og jeg tenker at dette vil komme, og jeg tror at noe av grunnen til at det vil komme, det er at vi har hatt en parallell endring innenfor mat, hvor vi har blitt mer opptatt av opprinnelse og av lokalt særpreg og av variasjoner i smak. At ikke alle poteter smaker likt, men noen smaker sånn, og de passer til sånn og sånn. Og jeg tror jo at vi vil få noe av det samme også på garnsiden, når foreløpig så har det vært veldig mye oppmerksomhet rundt alpakka, og det har vært veldig mye oppmerksomhet rundt mønster, og mindre oppmerksomhet rundt potensialet i garnet. Hvorfor det? Vi skulle jo tro at vi sitter jo med det, Marnås, med det garnet i fanget og mellom hendene i timesvis hver dag. Ja. Skulle jo tro at det var veldig viktig for oss. Ja, det er et veldig godt spørsmål, og jeg har neste uke så starter jeg opp et nytt stort forskningsprosjekt om ull, som heter KRUS, som jeg gleder meg veldig til. Og der skal vi blant annet se mer på det. Men et svar som jeg kan gi i dag, eller kanskje to, det er at vi har hatt en politikk på feltet tekstil som har vært veldig dominerende de siste 10 årene. Og den politikken har vært at tekstil skal være globalt. Altså at vi har ingen nasjonal politikk for at vi skal ha en nasjonal produksjon. Og vi har heller ingen politikk på merkeordninger eller på beskyttelse, slik som vi har det på mat. Sånn at dette her er delvis politisk bestemt. Altså at vi ikke konsentrerer oss om den norske tekstilindustrien på noen måte. Og det er en veldig rar ting, fordi vi jo har en fantastisk tekstilhistorie, og vi har en god industri på området. Så hvorfor ikke dette har vært mer politisk oppmerksomhet på, synes jeg faktisk er ganske rart. Så det er den ene måten å forklare denne mangelen på oppmerksomhet. Den andre, den er at hele tekstilfeltet er veldig mangelfullt når det gjelder kunnskap. Og hvis man skal begynne å interessere seg for kvaliteter, så må man også vite noe. Så man må ha noen slags grunnopplæring. Opplæringen i tekstil, og da særlig de tekniske sidene ved tekstil, er veldig dårlig. Altså, jeg synes at hvis jeg ser på skoleverket, så er det mange positive ting, sånn som at vi stort sett har lært å strikke. Men strikkingen er knyttet opp til det kreative, ikke til det tekniske, ikke til hvorfor er ull varmere enn bomull, eller hvorfor blir ting rent når vi bruker såpe, eller hva er det egentlig vannet gjør når vi vasker. Altså det er masse sånne helt enkle tekniske ting som er borte fra undervisningen, og da blir også dette med smak, kvaliteter og ulikheter i kvaliteter vanskelig, og det er annerledes enn når det gjelder mat, fordi folk på skolen lærer vi hva fiber i maten er, men vi lærer ikke hva fiber i klærne er. Vi lærer hva proteiner i maten er, men vi lærer ikke hva proteiner i tekstiler er. Sånn at de samme begrepene som er kjent fra mat er ikke kjent i klær, og derfor mangler vi det, skal vi si, grunnlaget til å gå videre når vi skal begynne å arbeide med hvorfor velger dette garnet og ikke dette garnet. Men når det gjelder mat, kanskje fordi vi vet en del om mat, så vet vi, i hvert fall tror vi at vi vet, at norsk mat er god kvalitet. Er norsk garn og norsk ull bra? Du vet at spørsmålet bra er alltid et vanskelig spørsmål, fordi spørsmålet bra kommer alltid an på hva du skal gjøre og hvem du er. Altså det mennesker som er underernært har jo ikke godt av den samme maten som det mennesker som skal slankes. Sånn at mat er ikke bare bra, den er bra ikke sant, i forhold til noe. Og sånn er det med tekstiler også. Hvis vi ser på den norske ullproduksjonen, så er den basert på de norske sauerasene. Og det spesielle med norske saueraser er at vi har så mange av dem. Og de har jo da forskjellig ull. Denne ullen er forskjellig fra ull i andre land, på andre sauer.
Og hvis ikke vi tar vare på denne ullen, med den kvaliteten den har, så det altså ingen andre som gjør det heller. Så dette jo vårt ansvar. Og dessuten det jo også slik at de norske tekstiltradisjonene bygger jo på denne ullen. For eksempel spelsauens sterke, glansfulle garn en del av billedvevtradisjonen vår. Så sånn sett så tenker jeg at variasjon i seg selv en kvalitet. Men hvis du spør om hva det ved den alminnelige norske ullen som bra, så det mange ting. Det ene det at den har veldig god krus, og det gjør også at den har spenst. Og det en egenskap som gjør at plaggene tar seg inn. Altså hvis du får et albu i den, eller, ikke sant, så henter den seg inn. Du tenker at du har et stoff og krøller det i hånden, og så når du slipper hånden, så bretter det seg ut og glatt igjen. Det spensten. Og dette en egenskap som den norske ullen har. En annen egenskap den norske ullen har jo at vi har en tekstilproduksjon, altså at vi har en måte å produsere ullen på som under streng kontroll, og at vi har god dyrevelferd, og vi har en industri som ikke forurenser, og vi betaler de som arbeider der til og med. Altså vi gjør masse ting som annerledes enn mange andre land, så det jo mye her som veldig positivt. Vi betaler vel ikke de som strikker veldig godt i Norge heller? Nei, på strikkesiden har vi en utfordring, og det med lønn for arbeid på tekstilsiden en kjempeutfordring, og vi har det fortsatt når det gjelder strikkeplag, altså på strikkesiden, men verdens tekstilindustri, den ikke noe barnemat, altså. Sånn at her har vi noen kjempeutfordringer, både på miljøsiden og på etikksiden, og en måte å forholde seg til det jo simpelthen å ikke forholde seg til det, og begynne å bruke egne ressurser og egne produksjonslinjer, slik at vi holder oss utenfor til det blir orden i sysakene. Vi snakket om disse strikkebølgene, og vi hadde vel en på 90-tallet med litt sånn nasjonalt og EU-kamp og Lillehammer og det hele og sånn. Og så har vi en ny dag. Hva forskjellig med den fra de andre? Altså den på 90-tallet, det var egentlig veldig sånn tilbakeskuende, tenker jeg. Altså det bildet jeg har i mitt hoved i alle fall det. Altså det var tilbake til telemarkskjøringen, og så tenker du det som skal til rundt dette her. Det jeg synes jeg ser i dag, det at jeg ser veldig mye strikking. Det var snakk om her alle nettsiden, altså vi på en annen arena enn vi var før. Vel kunne vi sitte og strikke i klasserom, som vi snakket om på bakrommet her. Men du ser det, altså strikkekaféen som en type institusjon et ganske nytt fenomen. Det at du har åpne kvelder der strikking hovedsaken, strikkekino og alt dette her. Og så det der med at det snakker om hvordan ideer sprer seg. Vi har fått nettet, som en fantastisk bank for ideer. Hvis du først har hektet deg opp i noe. Så du finner jo alt. Skriv strikk, og det bare velter på deg. Skriv knitting, og det velter på deg. Altså, du kan frotse, virkelig frotse. Og der nevner du også noe som også en forskjell, og det jo at den strikkebølgen vi inne i nå, den jo ikke norsk. Altså, vi helt i utkanten av den. Mens mye av de andre strikkebølgene har jo vært norske. Så, eller, ja. Jeg kjekker helt. Kom igjen, Ingrid, vi skal få høre. Ja, men i hvert fall ikke den vi i nå norsk. Og det jo viktig å huske på. Altså, det jo et absolutt ikke norsk i det hele tatt. Nå kjenner ikke jeg så mye til andre språk, men hvis du søker på engelsk, så har du jo i hvert fall et tilfang av informasjon som kjempestor. Så men jeg tenker jo også at dette selvfølgelig det en strikkebølge. Altså det kan man jo bare se på salgstallene på garn for å finne ut, og også disse nye arenaene. Men jeg tror faktisk også at det en varig endring. Altså at det ikke en bølge, fordi den ikke kommer til å gå ned igjen, men at den går til å bare kruse rett fram, ikke sant? Sitter bare på kruskontrollen og så bare hoi! Så vi har ikke tenkt å slutte igjen og få oppmerksomhet da. Og det vil jo tilfelle være en forandring.
Jeg skal ta litt mer på det, men jeg vil gjerne høre hvorfor du sier at de tidligere strikkebøkene ja, ikke var norske. Ja, jeg tenker jo, du snakket om Sibbern i 28. Det var jo også en enormt stor engelsk strikkebølge på 20-tallet, ja, for eksempel. Ja, da tenkte jeg på Lillehammer-OL, ja. For eksempel, okay, ja. Som, ikke sant? Ja. Men det kommer jo på hvilken strikkebølge vi, ja, ja. Vi snakker om, for det har jo vært mange av dem. Fortell litt mer om vareendringen. Ja, jeg tenker at vi i verden står overfor noen kjempeutfordringer, fordi vi har en klode, og fordi vi begynner å bli ganske mange, og fordi vi liker både kjøtt og reiser og alt mulig rart, ikke bare i Norge, men i mange andre land. Og det betyr jo at vi er nødt til å begynne å gjøre ting litt annerledes. Det er omlegginger som vi er faktisk nødt til å begynne med, og på tekstilsiden så har vi hatt noen veldig raske endringer de siste 10 årene. Og de raske endringene, de kan oppsummeres slik, mer og mer, og dårligere og dårligere. Og til å begynne med så var vi veldig begeistret for disse endringene, fordi det gjorde at vi kunne gå kledd likt som alle andre, og vi slapp å gå hjemmelagde klær, og man behøvde ikke gå til mamma for å få sydd noe nytt og sånn. Så det var en veldig fascinasjon for det industrien kunne bidra med. I dag så tror jeg nok at det demrer for ganske mange at, at det å gå og kjøpe klær kan være ganske, at man kan føle seg ganske lurt. Ikke betaler man for det det koster, ikke har de som har produsert hatt noe bra, ikke er det tatt hensyn til miljø. Og egentlig vet man ikke om det er bra eller dårlig, for det er veldig lite informasjon som følger klærne. Så jeg tenker at vi er på vei til å forandre noe i forhold til forholdet til klær. Og det er jo ikke så mange tiår tilbake før klær var et stort investeringsobjekt. Noe man hadde tenkt å ha hele livet. Noe man kanskje fikk når man var ung og som skulle vare bestandig. Noe av det dyreste og viktigste man eide. Altså se på gamle skiftematerialer for eksempel, som sikkert ligger i velvene under oss her nå. Og se hvor nøye de skrev opp hva man eide av klær. I forhold til hva vi i dag bare har i haver og lass og snubler rundt i og roter og styrer med. Så jeg tenker at dette er en endring, og at i den endringen så er hjemmeproduksjon viktig. Fordi når vi lager noe selv, så vet vi hvordan det er laget, vi vet hvem som har laget det. Etter hvert vet vi til og med kanskje hva det er laget av. Og det kan da bidra i denne endringen hvor klær igjen får en verdi, hvor klær igjen blir noe vi kan være stolte av, og noe som vi kan, skal vi si, ikke bare bære med glede, men også tenke på med glede. Men du snakket om den bølgen på 70-tallet, du, og at det var litt forbausende med hønsestrikken og feministeren som ville strikke. Du har jo også fått en ny feministisk bølge nå, der du nærmer deg disse her feminine siden, med en, si en type ærbødighet også. Altså, en type ærbødighet, ja. Altså ikke distanse, men en type ærbødighet. Kanskje fordi at en erkjenner at en har mest kontakten med det. Og jeg tenker på disse store do-it-yourself-bølgene. Altså, det er veldig, det kommer en bølge der du har lyst til å få litt nærkontakt med helt andre ting. Og jeg tenker på handarbeid og strikking som også dette her med at du tar tiden tilbake på et vis. Altså, du setter ned en slags sånn storbrems på alt som skal gå så fort. Og ønske å gå inn i ting fra botten av. Og jeg ser det, jeg kommer jo fra kunstverden, altså det, og jeg ser jo at jeg føler studenter som går på kunsthøgskolen og ser hva de driver på med. Og nå har vi hatt en periode der de har forsvunnet lenger og lenger og lenger vekk fra faget sine. De har drevet på med konseptkunst og teorier og sånn som dette her. Og plutselig så strikker de og broderer, og altså, plutselig så har de gått innad til en slags sånn kjerne. Så jeg ser det også i den verden, det som vi snakker om her nå. Men du ser jo også noe annet, at de tar i bruk strikking i annen kunst, ikke sant? Ja da, det er veldig... Det må du fortelle om. Ja da, det er... Og, vi snakket om helt innledningsvis at denne strikkehistorien vår ikke er spesielt lang i forhold til det vi innbiller oss. Men det er jo også sånn at kunstnere bruker strikking som et uttrykksmiddel. De bruker strikking for å fortelle oss noe om et eller annet som vi ikke ser i livet våre. Og vi har alle sammen noen forestillinger om strikking.
Det er noe som har foregått tidligere, veldig ofte i heimen. Det handler om en type heimelig syssel, det handler om omsorg, det handler om en feminin del av tilværelsen. Og kunstnerne, de kommenterer på en måte alt dette her i sine verk. Jeg vet at det sitter en kunstner her i dag. Og jeg kunne tenkt meg å si litt om henne arbeid, Kari Steihaug og Kaito. Rett og slett fordi at vi sitter her i Riksarkivet. Og hun driver på og hun sier at strikking er en type språk som strikkeren skjønner. Og i et hvert strikkeplagg så kan du lese en historie. Altså et strikkeplagg er en slags historie. Noen har laget det. Noen har lært å strikke for å lage det. De har laget det til noen. Det er brukt av noen. Altså, sånn kan du tenke deg at alt du har på deg, eller alt du ser av strikk, er det knytt masse rundt. Så Kari Steihaug, hun driver på å samle gamle plagg. Hun strikker ikke nødvendigvis selv, men hun samler på ting som andre har gjort. Og samler på, i en slags ærbødighet over hva folk har lagt ned av energi og ressurser i denne her virkeligheten her. Og så bruker hun det på ulike måter, og noe som er litt hårreisende for meg som et museumsmenneske, da, det at hun kan finne på å fedle i stave over et enkelt plagg, og så rekker hun opp. Og for meg er det... Er det voldsomt? Jeg er lært opp til å ta vare på ting. Men hun sier også at det er troen, og den buktingen i troen, det blir omtrent som en handskrift fra den som har strikket det. Og så kan det hende at hun strikker seg på, hun rekner ikke nødvendigvis opp alt. Men hun har et litt av det gamle, så har hun samtalen, inn i det nye som selv strikker. Jeg vil bare avbryte deg. Jeg synes det er fantastisk morsomt å finne havarerte strikkeprosjekter, som jeg kaller det, på Rokkemarked. Jeg bare elsker det. Og når jeg finner et havarert prosjekt, så bare kaster jeg meg over det. Og så leser jeg, som du sier, for det ligger jo der, det ligger jo i det. Leser jeg, tenker jeg, hva har hun tenkt? Og hvorfor sluttet hun? Og hvordan hadde hun egentlig tenkt at det skulle bli? Og hva var det som gjorde at hun ikke gjorde det ferdig? Og så holder jeg liksom, jeg driver liksom på med noen små samtaler, ikke sant? Sånn, liksom, hun og meg da, for jeg tenker alltid det er en hund, det er jo ikke sikkert det er det. Men, og så begynner jeg å tenke, hvordan skulle jeg ha forklart henne hva hun skulle gjøre for å bli ferdig? Der er det et sånt stadium. Og så til slutt så tar jeg gjerne heklenålen fatt eller sånn, og så bare lager jeg noe helt annet av det. Men det er jo en samtale da, mellom en veldig stille samtale, og hun får jo aldri vite dette, hvis hun ikke ser meg med plagget en dag. Da. Nei, vi kan jo heller aldri vete om den historien vi leser inn i plagget er sann. Nei, vi kan jo ha det morsomt for det. Men, ja da, men det er en historie der, og så leser vi en historie der. Og nå skjønner jeg at du er en stor konkurrent til Kari Steihaug. Nei, jeg konkurrerer ikke med noen. For hun har jo et prosjekt som heter De ufullendte. Mm. Der hun samler også på historien rundt det. Ja, men hun, det er kjempefint at hun gjør det, og jeg skal ikke konkurrere med noen, men jeg kan jo tro at det er flere av oss som har interessert seg for å finne sånne, skal vi si, sånne som trenger et nytt godt hjem, da, som har blitt litt skjeve. Mm. Men så er det jo også kunstnere som bruker strikking på helt andre måter. Og for eksempel til å si noe om dette med kjønn og kjønnsroller som jeg har vært inne i for så vidt på 70-tallet. En annen norsk kunstner, Liv Reidun Brakstad, noen av dere kjenner kanskje til også, som har en performance der hun får folk til å stidle i svarte dresser, hvit skjorte og rødt slips, på en viktig plass ute i det offentlige rom, og så står de der og strikker på et hvitt strikketøy. Og alle legger merke til det, for det er på en måte to ting som ikke passer i sammen. Den mørke dressen og den hvite skjorta og strikketøyet. Så folk stusser, og det er hensikten henne, det å få oss til å stusse, og få oss til å reflektere, ja, men hvorfor er det så pussigt at noen i svart dress strikker. Er det så kjønnet
at det blir rart? Er det farlig? Er det merkelig? Er det merkelig å ta strikketøyet ut i den offentlige arenaen på den måten? Altså, det skal sette oss inn i noen nye tanker rundt det vi faktisk driver på med. Og hun har drevet på med dette her rundt hele verden. Og jeg har vært med på dette her i Bergen i februar, og det er et voldsomt prosjekt. Det regner sidelengs, og det er skikkelig kaldt. Men jeg har også sett bilder av en som stod i Teheran og gjort det der. Med hijab, mørkt dress og strikketøy, og stod framfor fredsmonumentet. Det er risikosport. Det er farlig. Da tror jeg vår tid var ute. Vi skal ha en liten pause. Jeg tror Bård kan fortelle om det, og så blir det litt tid til spørsmål om etter det. Ja. Da er det spørsmål bak i salen, så da, ja, her kommer hendene opp. Vi begynner bakerst og jobber oss oppover. Det var lurt. Jeg heter Kristin Norseth. Hans Nilsen Hauge gikk og strikket, og dere har ikke sagt et dødsens ord om menn og strikking. Kan ikke vi få høre noe om det? Ja. Jo, det kan de. Det er en forestilling om at strikking er veldig høyre til kvinnesfæren. Jeg påstår at det er en ganske underkommunisert sak at det er veldig mange menn som har strikket. Og historisk. Nå kan ikke jeg alt om dette her, men det jeg har kommet borti, det er at den, når det går over ifra å være en hobby til å bli næring, så er veldig ofte menn involvert. Og de første som jeg vet om som profesjonelle strikkere, var jo menn. Altså, det var jo laugshantverkere utenfor Norge. Det har aldri vært et strikkelaug i Norge. Men på slutten av 1200-tallet så var det strikkelaug i Paris, som helt og holdent bestod av menn. På 1500-tallet, Elisabeth den første, det er hun som har fått skyldig for at det er blitt et kvinnehantverk. Og det var fordi at hun ønskte, altså lauget regulerte jo hantverk veldig sterkt i byene. Hun ønskte at det skulle være en mulighet for noen å få tjene seg noen midler uten å være en del av dette laugshantverket. Og derfor så laget hun et dekret om at strikking skulle være et hantverk som ikke skulle være regulert av laug. Og det åpnet opp for at kvinner fikk mulighet til å strikke. Hun gav også et påbud om at menn og gutter skulle bruke strikkehua hver søndag. For da hadde du også et marked. Sånn at det, sånn som jeg har forstått dette her, så handler det om at en ønske å skape rom for kvinner. Men jeg ser jo også, jeg har ikke gjort noen sånne talmessige undersøkelser, men i forbindelse med det strikkeåret som vi hadde i Bergen i 2007, så var det andre som skrev om dette her med menn som strikket. Og det handler om det at det er mange som har strikket på grunn av nød har vært menn, og det er ikke noe en har snakket om. Så jeg tror det handler om hva en snakker opp og hva en snakker ned. I dag er de mennene som strikker, de får veldig mye oppmerksomhet. Det er mange menn, og de får stor oppmerksomhet. Og det kan sikkert du bekrefte. Ja, jeg kan bekrefte det, men jeg kan også si sånn rent anekdotisk at hvis jeg strikker offentlig, så er det ganske mange av de som kommer bort til meg og har noe å si. Jeg er enten menn som sier at de strikker selv, eller kvinner som sier at ja, du, faren min satt også alltid og strikket. Det kan jeg si noe om. Altså, jeg har ikke jobbet med Hans Nilsen Haugaard. Jeg tror helt sikkert hun har helt rett i at det var riktig, og at det er veldig mange sider ved strikkehistorien, som vi har allerede sagt, som ikke er belyst. Og det er klart at hele den måten, altså hans tankegang om å utnytte og være nøysom og produktiv, er litt sunt også, for den saks skyld.
Så det helt, selvfølgelig helt riktig og viktig, men jeg har ikke gjort det, så jeg kan ikke si noe om det. Men det jeg kan si noe om, og som jeg har jobbet med, det den måten hele husarbeidet og også tekstil har blitt betraktet som mer og mer kvinnelig. Og det en underlighet, fordi vi forestiller oss veldig lett at det var sånn at liksom, kvinnesaken og likestillingen har gjort at vi har blitt likere hverandre. Men på mange felter så har det jo gått full fart i motsatt retning. På tekstilsiden så har det gått full fart i motsatt retning. Altså, det å være flink til å sy var jo veldig mange menn. Selvfølgelig var de det, fordi tekstilkunnskap var en viktig del av sjøfartsnæringen, for eksempel. Ishavet, polfarerne, og så videre. Sånn at den feminiseringen av tekstil vi faktisk fortsatt inne i, og ser vi på klærne, så har vi jo aldri hatt større forskjeller på kvinner, på jenter og gutter når det gjelder barneklær og spedbarnsklær, for eksempel. Sånn at vi har jo en sånne bevegelser som går i begge retninger, og det jo mye rarere å strikke for menn i dag enn det var når jeg var ung. Jeg kan ikke huske at jeg var så oppsiktsvekkende i det hele tatt, på 70-tallet, så ja. Det var det. Det var det, ja. All right, da det bare husker jeg feil. Men altså, jeg husker i hvert fall at det var menn som svikket, at det ikke var noe spesiell, altså i det ungdomsmiljøet jeg var da. Ja. Men jeg vet at det en del kunstnere, mannlige kunstnere, som også bruker strikking, og da det jo nettopp for å si noe om dette her, denne kjønnsdelingen som vi snakker om nå. Blant annet så det en amerikaner, en som heter, det møste jeg navnet på han, det kommer sikkert, Mark Newport heter han. Han har drevet på å strikke supermanndrakte i full størrelse. Og de smiler litt grann av det der, og de ser veldig stusselige ut. Altså. Jeg må si det. Fordi at han lager det i full størrelse, og de har på en måte med alle disse her remediene, som sånne superpistoler, alt dette her som skal gjøre de uovervinnelige, ikke sant? Mennene. Men så henger han de bare opp i en tråd, og de ser ut som en sånn nattbuksa, mer eller mindre. Så de er ikke noe særlig spredt i det. Men grunnen til at han har gjort dette her, det er jo fordi at han, når han fikk unger, begynte å reflektere rundt sin egen rolle, og rundt hva slags rollemodell han skulle være for sine unger. Så begynte han å gå i sine egne blad og så at det, når jeg vokste opp, så var det jo Superman og Lynvingen og hva det måtte hete, alle disse her. Det var jo de som var mine rollemodeller. Hvor har vi igjen nå? For nå har altså kvinner, du har hatt denne store kvinnesaksbølja, der kvinnen har tatt posisjon, men mennen har ikke klart å gjort det tilsvarende. Så det en slags sånn hjelpeløse i forhold til hva slags rolle skal jeg fylle. Jeg ikke lenger Superman, og da blir denne her elastiske supermanndrakten som heimastrikka, den blir liksom, den viser veldig tydelig det der dilemma i mellom å være helt og tøffelhelt. Sånn at det er noe som blir diskutert, eller en annen som heter Dave Cole, som strikka håndstrikk, sånn som vi alle sammen kan. To pinner, maska på den ene siden, maska på den andre siden, og så driver du på og jobber deg at og fram. Men hans pinner, det flaggstenger. Og det som får dette her til å spøte, det er to gravemaskiner. Altså det er håndstrikk, men han kaller det for maskinstrikk, for det er jo gravemaskiner som strikker. Altså at han driver på og problematiserer dette her med hva er forskjell på håndstrikk og maskinstrikk? Vi har snakket om trikotasje, men vi har ikke snakket om statusen på håndstrikk i forhold til maskinstrikk, for eksempel. Han er litt borti det, og så er det også noe med at hvis menn skal strikke, så skal det bli så stort, og det skal bråke. Altså at du skal liksom, du skal gjøre det litt maskulint. I tillegg så handler verket som veldig, veldig mye mer. Men vi ser at dette her er nettopp dette her, altså at vi har så mange forestillinger om strikking som kunstnere bruker, enten til å forsterke, sånn som Kari Steihaug gjør, eller at du setter spørsmålstegn ved det,
eller at du protesterer imot det på et vis. Men det mange måter å løfte det opp på. Men nå har vi glemt Hans Nilsen Hauge. Hmm? Nå har vi glemt Hans Men nå skal vi gå videre til neste spørsmål. Vi må få komme igjen bort. Dette er Anniken. Hallo? Ja, jeg heter Anniken Seip, og jeg synes det er veldig fint hvis det kan forskes litt mer på strikkehistorien. Jeg har et spørsmål om produksjonsmåtene. Jeg var på New Zealand for et par år siden, og der har de mange flotte sauer og mye fin ull. Men det viser seg at de sender all ulla til Frankrike for å få den vasket. Og da jeg var på strikketur til Shetland for noen år siden, så fikk jeg høre at norsk ull også sendes til Shetland for å bli vasket. Kan dere, vet dere noe om det er sant? Vasker ja, vi ikke noe ull? Ja, ja, jeg kan forklare alt om hvor den norske ullen vaskes, hvis dere vil vite det. Jeg har skrevet en bok som heter Ren ull, som handler om hvordan den norske ullen brukes. Og du har selvfølgelig helt rett. Den norske ullen blir stort sett vasket i England, og vi har bare et av de norske, av de større spinneriene som har kapasitet til å vaske selv, og det er Sandnes. Og de bruker ikke så veldig mye norsk ull, så heller ikke der vaskes det så mye. De har jo mange garnsorter, også andre ullkvaliteter. Det engelske vaskeriet, der er det et par uker så er all norsk ull vasket. Der går det unna, og det er jo ikke mange vaskerier igjen i Europa i det hele tatt. Så det store spørsmålet er jo ikke akkurat i dag om den norske ullen skal vaskes der eller ikke vaskes der. Spørsmålet er om den kommer tilbake hit eller ikke kommer tilbake hit. Det er der kampen står akkurat nå. Så jeg vil jo si at så lenge vi har norske spinnerier som da spinner ullen og selger den som norsk strikkegarn, så er i hvert fall det en god ting. Og hvis vi skal fortsette å ha det, så må vi bli mer oppmerksom på hva vi kjøper og hvorfor vi kjøper det vi kjøper. Og de største ullproduserende landene i verden, Australia og så videre, de har jo så å si ikke en ullindustri i det hele tatt. Altså de er råvareleverandører. Sånn at vi har ikke så mange land i verden som har en sammenhengende verdikjede slik vi har i Norge, hvor vi både har sauene, vi har industriproduksjonen, og vi har bruken i det samme landet. Og det betyr jo at vi har muligheten til å ha lokale klær i Norge, og det er det veldig få land som har. Altså vi har noen steder hvor det produseres ull, noen steder hvor det bearbeides ull. Så ja, du har selvfølgelig rett i det du sier, men hvis du vil ha full forklaring på vaskingen og alle de andre prosessene av den norske ullen, så kan jeg altså anbefale en bok som heter Ren ull. Kom igjen, Bård. Mitt navn er Ann Myhre. Jeg har et bitte lite spørsmål oppi dette. Jeg holder kurs i klipping uten symaskin. Altså man klipper opp jakker og sånne ting. Og så lurer jeg på, når jeg holder disse kursene, så får jeg ofte det spørsmålet, når kom dette med symaskin inn i klipp? Altså, når vi driver og lager kofter, hvorfor kom symaskin inn når vi tross alt lager ting i ull? Et veldig godt spørsmål som jeg ikke har noe godt svar på. Men jeg har tenkt at kan forlenge den. Det har kanskje noe med det å gjøre at vi strikker med rundpinner. Og det er det jo ingen andre som gjør. Og da må du jo klippe opp. Ja, men altså hvis vi... å klippe opp er jo en ting. Det, noen, altså, når vi strikker på rundpinner så er det jo lurt oss å klippe opp. I forhold til å strikke hele plagget ferdig. Ikke sant? Sånn som for eksempel en ragdan hvor du ikke trenger å klippe. Men hvis at dersom du vasker plagget før du strikker det... Nei. Det er vanskelig. Hvis du vasker plagget før du klipper det, så rakner det ikke likevel. Og da er det jo, så du trenger jo ikke symaskinen selv om du skal klippe. Så det å bruke symaskinen, jeg vet ikke. Jeg synes også det var et veldig godt spørsmål, og vi burde finne ut av det. Men til dere som da har tenkt å klippe, så bare vask. Fordi det
rakker ikke av seg selv når det vasket, med mindre vi snakker om, altså når vi snakker om ull da, hvis vi snakker om mesjerisert bomull på hare pinner og sånn, så det, altså, ikke sant? Men snakker vi om ull, så rakner det ikke. Og de fleste, eller i hvert fall mange garnsorter, vil jo ikke rakne selv om det ikke vasket. Altså prøv å rekke opp det jeg sitter med her for eksempel, det går ikke så lett. Så folk alt for redde for å klippe, og det gjelder ikke bare når vi monterer strikkeplagg, men det gjelder jo ikke minst når vi har fått oss noen strikkeplagg som ikke passer lenger, og ikke vanlig overstrekking nok, da det full fres med klipping og heklenål og ja, symaskin også, hvis du har lyst, ikke sant? Ja. Så klipp i vei, det går helt fint. Ja, kom igjen. Veldig gode spørsmål, dere. Ja. Det synd vi ikke kan svare på det. Jeg kan jo tenke meg at det kanskje handler litt om... Altså, strikkemaskinen den kommer tidlig på 1900-tallet. Det gjorde vel symaskinen den også? Ja. Da kommer det spørsmål. Ja, hei, jeg heter Jorid, og jeg jobber i Norges husflidslag. Og jeg synes jo at den kjønna delen av den debatten her ekstremt spennende. Og jeg tenker at det arrangementet her jo en del av det vi trenger da, at det anerkjennes som kunnskap, og ikke bare liksom sånn hobby og kvinnesyssel, og noe man ikke trenger å bry seg så veldig mye med. Fordi hvis man virkelig liksom vil løfte både strikkinga og ullkunnskapen og håndarbeid på en måte i samfunnet, så trenger man også se hvordan det kunnskap og kompetanse som verdt noe. Men spørsmålet mitt noe helt annet. Fordi det finnes jo veldig mange andre masketeknikker også, og veldig mange andre teknikker hvor man kan bruke garn. Mm. Så jeg lurte på om dere ville si litt om hvorfor strikking den tingen som har satt seg, og det som har liksom blitt den store folkeaktiviteten, da, og ikke alle de andre teknikkene. Ja, hvem hadde dere lyst til å ta den? Nei, altså, jeg vet ikke om du har rett, ja. Altså, strikking får mest oppmerksomhet. Jeg sitter her og strikker, og jeg har på meg en strikket kjole, og vi snakker om strikking. Mm. Men jeg hekler mye, mye mer enn det jeg strikker. Ikke sant? Og jeg tenker at det, altså, hvorfor snakker vi om strikking og ikke om hekling eller andre aktiviteter? Jo, for det storebror, liksom. Altså, mer av det, tenker jeg. Men jeg vet at det har blitt sagt at strikking er... Nyttig strikking en del av folkekulturen, det en del av det brede lag, det en del av det norske og alt det der. Mens at hekling det var mye mer en overklassesyssel, var mye mer en sånt overskuddsfenomen. Men strikking var jo også det, så det stemmer jo ikke det heller. Så det ikke noen forklaring som noe god, men det den forklaringen jeg har hørt. Og jeg synes det en dårlig forklaring. Jeg enig i at det masse gressligheter som har vært heklet, men det jo masse gressligheter som har vært strikket også, så det jo heller ikke noen god forklaring. Så jeg tror simpelthen at igjen at det et godt spørsmål, og at når vi lager den store tibinsverket om norsk strikkehistorie, hvis noen vil betale noen for å gjøre det, så burde vi ikke bare ha strikking, men også alle de andre masketeknikkene, som du så fint kalte dem, med vikingenes nålbinding og med nuperellene for den saks skyld. Og. Så ja, hipp hurra, sier jeg. Hakking og alt hurve, ja. Så lenge det garn. Anne-Britt, har du noen tanker? Du sa jo dette med at de første som strikket, ikke sant, de strikket nyttetinn, strikking mer egnet til å... Ja, til å lave skikkelige sokker enn andre teknikker? Ja, egentlig så tenker jeg det at, i alle fall med min erfaring som hekler og strikker, så det mer elastisk strikking enn hekling. Og så vet jeg veldig mange som påstår at hekling vanskeligere enn strikking. Det sikkert noe vi kan diskutere resten av kvelden, for hekling så skal du bare forholde deg til en maske i slengen. Og ikke alle disse pinnene og alle disse maskene. Men du gjør jo veldig mye forskjellig med den ene masken, som noen oppfatter som litt voldsomt. Jeg sitter og med hekler. Ja, men det jo en hekleteknikk som for tiden veldig populær, og det jo de, skal si, de oldemors, lappeteppene, bestemorstepper, ja, ikke sant? De jo blitt veldig populære, altså søk på de på nettet der, og se hvor mye dere finner. Altså, de jo en fantastisk, et fantastisk, skal vi si, frodighet rundt de teppene.
Veldig fint. Men ellers så slår jeg et slag for ja takk begge deler, ja. Sånn som du ser her, så fint det blir. Her har jeg heklet armer på en strikket kofte. Det kan, ikke sant? Så det jo bare å kombinere teknikkene. Og hekling jo kjempefint å motere strikkeplagg. Altså, det jo utrolig mye raskere og morsommere å hekle kanter enn å ta opp masker og strikke kanter og... Ja. Jeg heter Ingrid Lamark. Jeg har egentlig to spørsmål som handler om det med å putte symbolikk inn i mønster når du har flerfargestrikking. Og det ene er selvbevått manskjettspørsmålet, der det visst nok sånn at man kan si noe om sin egen sivilstatus ved å strikke inn ulikt antall striper i manskjetten. Og det andre, det er litt relatert, og det er at jeg også har hørt at det går an å si noen koder meldinger om kjæresten sin ved å strikke inn mønster eller strikke inn feil i tommelen på våtten. Så det er veldig spesifikt, men jeg vet ikke om noen kan si noe enten ordentlige svar på det, eller liksom generelt om det å putte inn symboler i strikkemønster. Jeg kan si noe generelt om symboler i hvert fall. Altså, jeg vet om at det noen som synes det veldig morsomt å komme med masse sånne ting som det der, og det kan jo være underholdende, og det kan jo hende at det morsomt å strikke sånne votter og sånn. Men spørsmålet jo om det bare du som forstår det, eller om også andre forstår det. Og et hvilket som helst symbol har jo den egenskapen at det kan forstås på forskjellige måter. Og hvis vi tar noen av de aller mest kjente symbolene vi har, sånn som for eksempel det kristne korset, så det jo fortsatt slik at hvis jeg har på meg et kristent kors rundt halsen, så vet ikke du om jeg har det fordi jeg kristen, eller om jeg har det fordi jeg arvet det av min oldemor, og at jeg så glad i henne og vil ha hennes gamle smykke rundt halsen. Det vet du ikke. Så man skal være veldig forsiktig når det gjelder symboler med å være så skråsikker på både hva den som bærer det mener, og ikke minst hva alle de andre som ser det mener, for det forutsetter jo en helt spesiell type kunnskap. Så selv om noe har betydd noe en eller annen gang i vår historie, så betyr det jo slett ikke at den som har brukt dette symbolet har skjønt eller visst eller ment akkurat det, og slett ikke at de som har sett det har forstått eller ment eller tenkt det samme. Så, så ja til morsomme symboler, stå på folkens, strikk dem inn, fortell hemmelige koder til Gud og hver mann, men når det gjelder å tolke dette som et historiske fakta, så vil jeg være litt forsiktig. Jeg var for et par år siden på Taquileøya i Titicacasjøen i Peru. Der for øvrig er det bare menn som strikker, og de går rundt og strikker luer. Det var en artikkel i det om Dagbladet nylig. Men der strikker de både som skal vise deres sivilstatus, men langt viktigere i den sammenheng, de strikker sin familiebakgrunn, fordi dette et øysamfunn, og det veldig viktig at folk passer på å gifte seg riktig genetisk. For at de, og der kan du lese på luen, så kan du lese «Er du passende for meg som kommende ektefelle?» Og de symbolene skal visst være ganske tydelige, slik jeg har skjønt. Ja, ja men helt på å si, de har jo rett begge to, fordi at, tenker jeg, fordi at det, hvis et symbol skal gi mening, så betyr det at det finnes en gruppe personer som kan lese det som symbol. Og det sier jo du at det gjør det der. Men hvis du går i, nå i påsken i Jotunheim med grønn lue, så tror jeg alle skjønner hva det er. Ja, men det er et ganske nytt symbol. Ja, det er det. Men jeg tenkte på en tredje mann, det jeg liker å høre på radio og høre spille. Ja. Der er jo hele kluen ligger jo i sokkeparet. For der har de strikket inn morsealfabetet i altså i to farger i det, så de prøver å få ut av det et budskap, og de har ingenting, og så sitter de og strikker det inn. Men det betyr at det veldig få som kan lese akkurat det. Ja. Hei, mitt navn Denise Samson. Jeg var ansvarlig for en strikkefestival på Fefor Høyfjellshotell i helgen som var. Og der hadde jeg hyret inn Nina Granlund Sæther, som også holdt et glimrende foredrag om norsk strikkehistorie. Og da fikk vi se noen lysbilder, blant annet av et flatt, rart, mørkebrunt stykke tøy som har vært strikket. Og da kom det opp et spørsmål. Hva strikket de egentlig med?
Hva var redskapet? De kan jo ikke ha hatt karbonpinner og sånn som det vi har I dag. Hvor hen du I tid? Veldig, veldig langt tilbake. Av det første strikkelappen som funnet I Norge. I Norge, ja. Mm. Nei, fordi at det har jo vært strikket med bein, det har vært strikket med tre, og det har vært strikket med stål. Så det har vært ulike materialer, og det ser jeg også I våre museumssamlinger, så finner du sånne, de materialene representert. Kan jeg følge opp der med rundpinnen, som veldig norsk når du I utlandet, så stusser alle og sier at å, den jo genial. Når kom den? Ja, den har vel egentlig kommet tre ganger. Først så, minst. Først så var den oppfunnet en gang på slutten av 1800-tallet, sies det. Hvor og av hvem vet jeg ikke. Og så tok Anniken Sibbern opp rundpinnen og ivret for bruken av den. Og hun ivret jo også for organisering av strikkersker og sånn. Og rundpinnen jo et veldig effektivt redskap. Og så har vi Unn Søyland Dale, som også ivret for strikkepinnen. Så vi har hatt flere, skal vi si, forkjempere for strikkepinnen. Men den første strikkepinnen, den vet jeg ikke. Jeg har hørt at det 1880-tallet, men... Den så norsk som jeg tror? Det jeg har lest meg til, jeg sitter jo ikke på fasiten, men jeg har lest meg til at via en engelsk bok at det en norsk oppfinnelse. Men det jeg vet I alle fall, det at de første strikkepinnene var stål og veier. Altså veier med mange sånne kordeller I. Som var en utfordring, for når du strikket mye så knakk de små kordellene. Så de rasp opp garnet når du brukte det. Men altså, norsk eller ikke norsk, det kan jo hende at den norsk, men den passer jo til en norsk måte å strikke på. Og det jo også noe, for vi har jo mange strikketeknikker. Og jeg har vært på Shetland og sett på strikking der, og det sikkert flere av dere som har vært, og der har de jo et belt rundt livet. Det går jo så rasende fort at du ser nesten ikke maskene. Og det klart at når du har et belte med en pinne ut fra livet, kan du ikke få til en rundpinne. Så jeg mener, dette har jo noe også med at den norske strikketeknikken egnet for rundpinne. Men samtidig så har en jo strikket rundt tidligere. Altså uten å bruke rundpinne. Ja, men de strikker jo rundt også der. Men de Ja, men det jeg tenker på, at det noen som har trodd at rundstrikking spesielt norsk, og det det jo ikke. Det finnes jo massevis av maleri fra 1300-tallet som viser Maria som sitter og spøter rundt, men med mange pinner. Mm. Du har tid til et spørsmål til, Bård. Det en historisk assosiasjon til det der med å strikke rundt. En historisk assosiasjon til det å strikke rundt. Vi har en bok der borte som heter Eidsvoll 1814, slik ble grunnloven til. Der det bildet av et par selskapshandsker som tilhørte den fornemme Eidsvollsmannen Georg Sverdrup. De strikket I hvitt bomullsgarn. Du var inne på det innledningsvis, ikke sant? Fint hvitt bomullsgarn, intrikat strikkemønster. Og der vi jo inne på å strikke fingrene på en vante, ikke sant? Da må du jo ha I hvert fall tre eller fire pinner. Og det kan jo godt ha vært en kontinental måte, for han var en veldig jålet mann, han Georg Sverdrup. Men jeg vet ikke om det, altså, vi startet jo med det å snakke om at de første strikketingene I Norge, de strikkede tingene som funnet, de vet jo ikke sikkert hvor det kommer fra, men at dette var importerte overklasseprodukter, både nattrøyene og andre sånne type ting. Og det jo vanskelig å vite når noe av dette har vært produsert I Norge. Så dette jo importerte ting, selv om det har vært brukt I Norge. Om ikke vikingene strikket, så importerte de masse tekstiler til Norge. Ikke sant? Jeg mener, masse silkestoffer, for eksempel, som vi ikke på noen som helst måte produserte her. Sånn at tekstil har jo vært grunnlaget for handel, for utveksling, gjennom
alle tider. Og også dette det jo, for det første har vi, det mye av det som vi ikke har kunnskap om, og det forsket lite på det. Og for det andre har vi jo enda mindre kunnskap om, det vi faktisk kunne vite. Da. Så ja, strikkede fantastisk tynne vanter. Men det var jo også det laugshantverkeren gjorde i sydlige Europa på 1100- og 1200-tallet. Det var jo nydelige silkehandsker til geistlige. Har du litt lyd, Geir? Det har du. Tusen takk til dere, alle tre. Det var fint at Bente, som da tidligere har jobbet i Riksarkivet, har jobbet med 1814-jubileet, kom med det siste spørsmålet, for vi har en gave til dere, som da en kopi av Blekkhus fra 1814, med inskripsjon med Christian Fredrik. Så det kan bli litt svung på mønstertegningen. Tusen takk for innsatsen. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Takk.